It's love. Wow! Første podcast. Første podcast. Skal snakke litt om hva vi har gjort, hva livet har brakt oss hit til. Kan starte med å fortelle litt om vår egen businessreise før vi begynte å henge sammen. Ja, hva gjorde du? Eller, vi har jo egentlig hengt sammen jævlig lenge. Vi har legit hengt sammen siden vi var sånn... Vi har vært naboer I sånn 20 år. 5? 6? Vi begynte å henge sammen og være sånn 5-6 år. Ja. Så vi har gått på skole sammen, vi har gått på ungdomsskole sammen, videregående og høyere utdanning. Barneskole også. Og barneskole. Ja. Så det har jo faen meg vært snart 15 år. Og nå bor vi sammen. Med vennskap. Følte. Merry Christmas. Merry Christmas. So, Jonas, tell me. Hva holdt du på med? Når jeg var 15, etter konfirmasjon, så ble jeg rett og slett tvunget til å investere I aksjer. Følte det. Fatteren sa at det var en god idé, og det jeg takknemlig for. Så big ups til fatteren. Har jeg egentlig alltid hatt en business, men jeg har alltid sett etter muligheter til å tjene penger. Jeg har flippet litt, jeg har solgt et fotballsko, kjøpt og solgt et fotballsko. Og så har jeg alltid vært en høsler, høsler med en teater egentlig. Altså. Følte det. Det min historie. Jeg begynte jo litt med MMA. Holdt på noen måneder med det. Nesten et år faktisk. Begynte litt med e-commerce. Men that's egentlig it. Ja. Det... Var det noe du gjorde når du var liten? Eller var det bare... Nei. Jeg skulle klart når du var 12, så prøvde du å søke opp hvertfall om sånne... Ja, jeg husker jo når jeg var veldig, veldig ung. Barneskolen type liksom. Ja. Så jeg vet ikke hvordan, men på et eller annet vis så hadde jeg kommet over noe dropshipping da. Og det her var jo early liksom. Hvis det barneskolen, var syden til Norge? Jo, sikkert. Det sånn 20, jeg tror du, ja. Fordi jeg husker sånn at jeg drev og loka rundt inn på business manager og prøvde å sette opp noen ads. Og skjønte ikke hvordan jeg fikk adspends I gang og... Hadde tatt noe cheap ass bilder fra Google, lagt inn på en eller annen Shopify store av noe slag. Så, men jeg skjønte jo ikke hvordan ting fungerte, og jeg vet ikke hva jeg noen gang fikk opp adsa, og jeg hadde jo... Ja, det var noen ringer og noe piss. Jeg bare ser på meg en 12-årig sitte med en PC og bare, hjelp. Så jeg var early på det, men det kom jo egentlig aldri I gang. Dessverre. Så ikke så hadde situasjonen sett litt annerledes ut nå, tror jeg. Men det endte jo bra til slutt uansett. Vi sitter jo her. Så vi avsluttet videregående, og så dro vi militær begge to. Så når vi kom tilbake, så begynte du å studere et år før meg. Ja. Og så joinet jeg det studiet, og så... Da begynte vi å henge mye mer sammen. Ja. Da ble det mye. For da var vi på skolen hver dag, og vi bare snakket sammen med deg. Ja. Skjønte jo fort da at vi begge to var litt på samme ruta. Bølgelinje, ja. Litt... Skolelærer, jeg skjønte ikke helt hvorfor vi gjorde det egentlig. Nei, jeg følte jeg bare studerte bare fordi det var liksom det som var riktig. Ja. Og at jeg ville gjøre foreldre litt glad og... Ja, det var bare sånn, det virket som et helt ok valg. Ja. Så innså jeg bare at det var... I mangel på et bedre alternativ egentlig. Ja, det det. Jeg ville ikke ta et til friår, så bare startet jeg studiet egentlig. Ja. Det var inntil videre noe av det dummeste jeg har gjort, egentlig. Jeg kunne spart meg mye gjeld og... Spart meg mye penger og tid, ikke minst. Men det jo sikkert noe av det som har ført oss hit da, hvor vi I dag. Vi har jo lært jo sikkert noe. Jeg vet ikke helt hva, men... Jeg fikk en annen markedsføring altså, før jeg droppet ut. Ja. Det jeg litt fornøyd med. Ja. Men vi begynte I hvert fall da å henge mer sammen I løpet av studieperioden. Mm. Vi begynte å skjønne at vi var litt på samme bølgelinje, at vi var litt lei I skole. Så jo egentlig at man kunne tjene ganske mye mer penger digitalt. Ja. Og begynte jo da egentlig å gå den ruta. Broren din holdt jo på med litt e-commerce. Det har vært en stor inspirasjon mange år nå. Han begynte jo når, han 25 nå, han begynte når han 18. Mm. Så han holdt på med 7 år da, med dropshipping og e-commerce og SMA. Og SMA egentlig. Han gjør det jo veldig bra. Han gjør det veldig bra. Og vi hentet jo mye inspirasjon derfra. Ja. Fikk mye hjelp. Lærte mye. Hva man skulle gjøre, men også egentlig nesten viktigst hva man ikke burde gjøre og skulle gjøre. Ja, det like viktig. Ja. Hva du skal gjøre og hva du ikke skal gjøre. Så vi satte opp vår første Shopify store sammen. Ja. Brukte litt tid på å finne et produkt vi hadde tro på. Testet litt diverse produkter. Satt opp en store. Solgte en del produkter. Mm.
Men fant du vel egentlig fort ut at e-commerce ikke var for oss? Nei. Vi hadde litt større planer, litt større ambisjoner, og vi følte vel kanskje litt at vi hadde lyst til å gjøre noe annet. Ja, og så måtte vi jo finne et nytt produkt også, fordi det var jo det som var problemet, det var ikke skalerbart. Ja. Det produktet vi hadde, så vi, da måtte vi gå gjennom samme prosessen igjen, og det bare fant ut at vi ikke gav det egentlig, så vi ville prøve noe nytt. Mm. Og da, det her var jo perioden det var veldig hot med AI. Mm. Det var rundt tidene hvor ChatGPT kom ut i november. Og da begynte vi, da kom vi over en mulighet av en genius som heter Liam. Mm. Kjøpte et mentorskap av Liam, og så lærte han oss om noe som heter Automation Agency. Nei da, AI Automation Agency. Yes. Det er jo da egentlig bare å bruke kraften av AI til å automatisere enkle, daglige, repetitive oppgaver da. Ja. Som for eksempel kundeservice, eller ja, chatbots egentlig, av diverse slag. Og vi prøvde oss jo på det, holdt på en stund, men fant ut at der også, at hvis man skulle på en måte gjøre det stort, så hadde man nok behov for litt mer erfaring da, innenfor koding og de språkene der. Noe vi ikke har, og noe vi ikke har lyst til å investere tid i å lære heller. Og kom jo da egentlig i det samme mentorskapet, så kom vi jo i forbindelse med en IT-utvikler fra London, ja. Som har et team. Så da, ja, vi ansatte jo tre dudes fra London egentlig, ganske spontant. Og så hadde vi et par Zoom-møter med han, fortalte ideen vi hadde, og så satt vi i gang med å jobbe. Ja, altså, det har jo faktisk holdt på i... 2-3 måneder nå. Ja, lenger også, egentlig. Ja, det er siden september. Ja, vi kontaktet han ganske tidlig når vi ble med i det mentorskapet der. Ja. Så det har jo faktisk gått på nesten 5-6 måneder nå. Og vi regner vel med at der kanskje vi har noe i gang ja, imot sommeren en eller annen gang. For det er et stort prosjekt. Det er et massivt prosjekt. Så stay tuned, det kommer. Ja. AI kommer til å ta over verden, for å si det sånn. Ja. Så det er bare å joine. Yes. Men, etter det da, så... Ja, etter vi ansatte de, så hadde vi gjerne med fritid. Ja, det hadde vi. Det var stemmer det. Da begynte vi å merke at vi plutselig hadde ganske mye tid til overs, som vi ikke visste hva vi skulle bruke på. Så da var det å prøve å finne noe nytt da. Mm. Vi hadde jo begynt å tjene litt penger da, så planen var jo da at vi skulle reise, ja, vi... komme oss vekk fra Norge. Ja. Vi bestilte jo det i oktober eller november eller noe. Så bestilte vi tur til Thailand. November, slutten av november tror jeg bestilte. Og da bestilte vi faktisk hit. Ja. Hadde ikke... Vi visste ikke helt hva vi skulle gjøre, men jeg fant jo fort ut at det er jo et perfekt sted i det paradiset her. Og begynner å lage litt content. Du ser jo hvor jævla fint det ser ut. Ja. Prøve å hjelpe litt folk, og se at det er en annen mulighet enn studie. Ja. Prøve å være litt inspirerende, rett og slett. Ja. Straight up. Så vi begynte med litt Premiere Pro, litt editing. Vi kjøpte oss vårt første kamera. Og tilfeldigvis, via en bekjent, shoutout Shigab. Fikk vi jo, faen meg, oppdrag bare etter 2 dager. Ja. På en barbershop, som er Downtown Barbers i sentrum Oslo. Og da jobbet vi med dem i en uke eller to. Lagde noen videoer for dem. Filmet litt, og redigerte litt. Og det var vi veldig takknemlige for erfaringen, for det har jo utviklet seg til det vi driver med nå. Mm. Så nå har vi jo blitt veldig flinke på alt av content creation, vil jeg si. Eller vi er jo fortsatt nye, vi er ganske mye bedre enn vi var. Ja, vi var jo helt nybegynnere, så vi lærte liksom ganske mye. Ganske kjapt. Det ble kastet ut i det. Ja. Og så? Så var jo det planen. Planen var jo, mens vi holdt på med de filmeprosjektene her, at vi skulle ansette noen som kunne filme det, og så redigerte vi det i Thailand. For vi skulle jo dra ansatt. Ja. Ja, altså vi hadde jo ikke mulighet til å fortsette det oppdraget for så vidt. Så det var jo egentlig bare for å få litt lærdom til å starte med. Ja. Ta det med til Thailand. Ja. Så vi planla å... Planen å ansette noen, og så redigerer det selv. Og så da kom vi egentlig aldri så langt, fordi vi kommer jo en annen mulighet. Vi fikk oss en mentor, betalte ganske mye for en mentor, som har drevet business i 5-6 år digitalt, og gjort det ganske bra. Mm.
köpte mentorskap av han och fick en stor möjlighet som är ganska untappt. Ja. En möjlighet som egentligen har förändrat livet vårt ganska mycket allerede. Ja. Och som gör att vi nu har möjligheten att sitta här och egentligen aldrig tränga att ha en vanlig 8 till 4 jobb igen. Nej, vi kommer ju bara att resa runt i jorden nu. Vi ska ju inte så mycket Nej. Det har jo blitt, det har blitt det der. Og det heter Det egentlig grunnen til at vi nå sitter her. Vi fikk jo vår første kunde allerede etter bare 6 dager. Mm. Og jobber tett med hen nå. Om å lage, en stor business, rett og slett. Det kommer nok til å være ganske revolusjonerende når det her kommer ut. Sånn allment. Ja. Det er ganske lite enn så lenge. 100%. Men et superspennende prosjekt. Og mer om det senere. Det var egentlig kjapt vår historie. Du synes det var spennende? Gjerne lik videoen, skriv en kommentar. Har du spørsmål, så... Spørsmål eller... Bare fylle oss. Noe spennende å tilføye. Hit opp, eller hit en like og en kommentar og subscribe. Ja, vi er jo på YouTube. Vi er på YouTube nå. Subscribe. Der. Subscribe på mer. Vi snakkes. Faen, det er jo dødløst.